Kjører, ja. Ja, da vi på brygga igjen. Og så det jo sånn at vi har jo fått en ny leverandør av sykkeltøyen til Arctic Race. Det en lokal bedrift som kommer fra Grattangen, som nå har, skal levere da Arctic Race-tøyen, som da ledertøyen skal da skinne de neste 3 årene. Vi har en eksemplar til hver av dere, og ønsker å overrette, overrette de første som er da kommet til Norge til dere. Så jeg håper at de passer, og det kan være til glede sånn utover sommeren. Sykkeltrøya er jo alltid litt trange, da. Og disse skal være ekstra trange. Kjempefine. Ja, fine, ja. De ser veldig fine ut. Fine I fargene og flott design. Godt stoff, som behagelig lett stoff. Det synes jeg at ikke vi kan være med å konkurrere. Men du burde reve av denne treet og satt på det. Jeg tror du må gjøre det. Du har kropp til det. Ja, det var det. Jeg skal trene litt sånn at jeg passer den til neste år. Men det ikke på tvil om at guttene kommer til å bruke deg. Ja, absolutt. Tusen hjertelig takk. Kjempebra. Må testes.